Da skal jeg fortsette med å lese en veldig kjent beretning i skriften. Fra Matteus kapittel 14. Og jeg leser fra det 14. verset der. I Jesu navn. Og da han steg i land, fikk han se mye folk. Han kjente indre medynk med dem, og helbredet de syke blant dem. Men da det led mot kveld, kom disiplene til ham og sa, «Stedet er øde, og det er alt sent på dagen. Send derfor folket bort fra deg, så de kan dra bort i landsbyen og kjøpe seg mat.» Jesus sa da til dem, «De behøver ikke gå bort, dere skal gi dem mat.» Men de sa til ham, «Vi har ikke her noe annet enn 5 brød og 2 fisker.» Da sa han, «Bring det hit til meg.» Så bød han folk å sette seg ned i gresset, og han tok de 5 brød og de 2 fiskene, så opp mot himmelen og velsignet dem. Og han brøt brødene og ga dem til disiplene, og disiplene delte ut til folket. Alle spiste og ble mette, og de samlet opp stykkene som ble til overs 12 kurver fulle. Men de som hadde spist var omkring 5000 menn, foruten kvinner og barn. Ja, Herre, dette var dine ord. Hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Du vet, de fleste som leser dette her, eller i hvert fall svært mange som leser dette her, de blir opptatt med dette underet. Og så var det noen sånne under kunne skje blant oss, og da vet du, og så videre bort etter den veien der. Men denne teksten, den åpenbarer jo så mange ting, så mange sier. Nå skal jeg si noe som du kanskje ikke hadde ventet. Jeg skal ikke utlegge denne teksten nå. Du kan jo spørre hvorfor leser du den da. Men den er så god å ta utgangspunkt i den, for den er så avslørende for hvordan vi mennesker er og tenker. Det møter vi her. Og det møter vi jo igjen og igjen når det gjelder disiplene og deres forhold til Jesus. Han avslører dem igjen og igjen. Og hvis du er en sann levende kristen som vandrer med Jesus, så kjenner du dette igjen fra ditt eget liv, at han driver og avslører deg hele tiden. Du møter deg selv. Og det var jo det som skjedde med denne Paulus som ble nevnt her også, ikke sant? Han som har skrevet disse velsignet stykkene i Guds ord og legger frem hvordan dette her henger sammen mellom lov og evangelium. Han møtte seg selv. Han hadde studert loven fra han var barn, og så satt ved Gamaliels føtter og opp igjennom, men han hadde aldri møtt seg selv som en følge av at han studerte loven. Før budet ble levende, altså før Gud åpenbarte det for ham. Han fikk møte loven i sin hellighet. Da fikk Paulus se seg selv. Og det har du gjort også hvis du er en sann kristen. Du har sett deg selv. Og så er det noen som blir så forferdet over dette synet av seg selv at de går bort og blir borte. Og så er det de som da faller ned for denne levende Gud og roper om nåde, slik som Paulus hørte nettopp her nå. Hvem skal fri meg fra dette dødens legeme? Jeg er elendig menneske. Nå så han sant på seg selv. Nå var det ikke den fromme fariseeren lenger, men nå var det den fortapte Paulus, som ikke hadde noe på denne jord, altså hverken i seg selv eller i sine omgivelser, eller i sin menighet, i synagogen, eller noe. Det fantes ikke hjelp. Så blir et rop rett ut i lufta. Hvem skal fri meg? Og så kommer svaret. Gud være takk ved Jesus Kristus, vår Herre. Vi har ikke noe annet håp vi heller. Det er det eneste håpet som er gitt oss, men det er også et velsignet håp. Det er Gud selv som har gitt deg det håpet. Og da skal ikke du fly rundt og rote etter noe annet, vet du. Da skal du si Gud takk for det. Du har gitt meg den største gave jeg kunne få. Et evig liv i din sønn Jesus Kristus. Det kostet Jesu dyre blod å frelse meg en dag. Da skal du si takk. Da skal du være fornøyd. For Gud er fornøyd.
skulle bare mangle om ikke også vi skulle være det da, ikke sant? Og ja, vi er så snart til å søke hjelp i alle mulige ting, og så trege til å tro Herren i grunn. Hans ord, at han har omsorg for oss. Tenk, det står det. Peter sier det, og nå skal du ta det til deg. Han sier, Herren har omsorg for dere. Han har omsorg for deg. Det er ganske sterkt ord, ikke sant? Er det sånn Gud er? At han har omsorg for meg? Det er ikke bare sånn at hvis du gjør det og det og er sånn og sånn, så skal du få. Nei, det er lovende. Han har tatt deg inn i barnekår i Jesus Kristus. At han kan hjelpe oss, ja det tror vi så gjerne, men at han vil. Da kommer liksom tvilen inn. Vil han å hjelpe en sånn som meg da? Ikke sant? Og så begynner vi som en følge av det å se på oss selv, altså om vi kan finne noen grunn der, altså til at Herren skulle ha noen velvilje for oss. Jeg vet ikke om du kjenner deg igjen i det. Og så finner vi gjerne til vår fortvilelse, lunkenhet og treghet og likegyldighet og fusk og hykleri. Jeg har vært så treg til å be og lese Guds ord i det siste. Ja. Det har ikke gått så bra det der. Så uåndelig, er så verdslig og så videre. Så mye opptatt av de ting som hører verden til. Og så skal det gå med meg. Og så bærer vi liksom alt på vår egen nakke og ser ikke nettopp ham som slepte seg ut til Golgata. Nettopp med dette her altså. Fordi at vi kunne ikke betale. Vi kunne ikke fri oss fra dette her. Det kommer jo igjen og igjen. Nei, det gjør ikke det. Det er der hele tiden. Det bare bryter ut av og til. Og så får vi se det på nytt. Og som bor der inne. Nei, det er noe skjult for deg. Hva Herren har vist deg i sitt troverdige ord, når du går og grunner på det og prøver å finne det, fortsatt i deg selv, ikke sant? Det som bare finnes i Kristus, altså det fullkomne, det ekte, det hellige, det rettferdige, det som blir stående for Gud når han feller sin dom. Og så er det altså det dette vantro hjertet som trår i aksjon, da, ikke sant, og begynner å arbeide gjerne. Og dette vantro og falske hjertet skal nå liksom finne løsningen på elendigheten du ser. Nå skal vi prøve å få rettet dette her opp. For at Herren opplever så langt borte fra oss, det må da skyldes at vi ikke strekker til, tenker vi. Hvorfor trekker han seg fra meg? Jeg må ha gjort et eller annet som forårsaker det. Det må være vår synd og vår svikt som er årsaken, og det må selvfølgelig også vi rette opp. Det må bli annerledes med oss, for at Gud skal komme til meg igjen og være meg nær. Da må man spørre, hvem var det som rettet opp første gangen du fikk se din hjelpeløshet og fikk motta Jesus i stedet? Hvordan var det fatt med deg da? Og nå skulle altså det hele bero på deg. Gjør det det? La meg spørre deg om en ting da. Er det blitt annerledes nå enn den gang du kom til Jesus? Og du verden for et avslørende spørsmål det er. Er det virkelig bedre med deg nå når du skal inn for Gud enn første gang du kom til ham? Da vil jeg spørre deg, hvilket navn kommer du inn for Gud med i dag da? Kommer du i ditt eget? Er det blitt så bra med deg? Men du kommer i Jesu navn, ikke sant? Fordi han fortsatt gjelder for deg. Ja, sant å si, så synes du vel at det er verre med deg nå enn det noen gang har vært før, ikke sant? Når du skal se sant på deg selv. Det er jo et resultat av å leve i det sanne lyset, det. Du blir ikke mer fornøyd med deg selv, du blir mindre fornøyd. Så du stadig må fly til denne frelseren og forsoneren. For det er der du har fått det. Og hør du, det er dette Gud er fornøyd med. Altså det som er gitt ham i Jesus.
Og så ville han at du skulle være fornøyd med det også. Og det er et veldig lys når et menneske får se det at vi synger jo, det er nok det som Jesus gjorde, og ja, hvem er det nok for? Det er nok for oss. Det er sant det. Men det er først og fremst når du er klar over at det er nok for Gud, da kan evangeliet gå opp i et menneskes hjerte når du ser det. Gud er fornøyd med det han gjorde for deg. Ja, jeg må i hvert fall si det for min egen del, at hvis helliggjørelse er en fremgang jeg selv kan spore, da er jeg på helt feil vei. Det er helt sikkert. Jeg ser tvert imot mitt behov for frelsen og forsoneren Jesus mer enn noen gang før. Men slik tenker vi gjerne. Vårt gamle menneske ser det sånn, vet du. Og naturen vet vi ikke av noen annen helliggjørelse enn at vi skal gjøre synlig fremgang som kristne. Jeg skal liksom kunne se meg selv i dette speilet, som er Guds ord, og så skal jeg si at ja, nå stemmer det overens her. Da skal vi bli fornøyd. Og da blir nøden stor, vet du, når du får se sant på din faktiske stilling, at det speilbildet du ser der, det er jo helt annerledes enn, deg, enn det du finner her inne. For det er fullkomment, det er rent, det er hellig, men det er ikke jeg. Og så begynner arbeidet da, vet du. Det er liksom hjertet, ditt indre menneske, som begynner å arbeide. Denne nøden driver det frem, og så begynner du å tenke ut ting. Hvordan skal du få rette opp ting? Gjør det bedre enn før, som om det kunne komme noe godt i Guds øyne fra ditt hjerte. Jeg vet det her, jeg står selv når jeg sier det, at det er en forferdelig dom over deg som menneske. En forferdelig dom over oss som mennesker, at vi ikke kan gjøre noe som er godt i Guds øyne. Altså som han kan si tvers igjennom at det er godt. Det henger synd ved alt vi gjør. Og jo før vi blir klar over det, desto bedre. For da får du rett av blikket et annet sted. Nemlig der hvor alt er. Rent og hellig og godt. I Guds sønn. Han som kom ned hit for å gjelde i ditt sted. Hør da hva Jesus sier om det i Matteus 15, vers 19. For fra hjertet kommer onde tanker. Mord, ord, utukt, tyveri, falsk vitnesbyrd, spott. Altså de ting som gjør mennesket ureint. Han sa ikke det fra noens hjerter kommer dette. Han sa ikke det at fra visse mennesker. Men han sa fra hjertet, fra menneskehjertet uansett hvem deres har lov, så kommer altså dette. Det har vi da altså uten å være oss det bevisst satt for lit til. Håp om at det skal bli bedre. At det skal hjelpe oss i vår sak innenfor Gud. Men hva slags tanker kommer derfra, sier Jesus? Jo, onde tanker kommer derifra. Fra denne kilden altså. Og er det ikke nettopp onde tanker å skulle tenke seg ut en annen frelsesvei enn Guds? Det er jo i seg selv en ond tanke. Han har jo sagt deg hvor veien går til himmelen. Og så prøver du å arbeide på en helt annen. Ja, det er selve synden av utfoldelse, sier Jesus, at de ikke tror på meg. Likevel forsøker du stadig å legge en annen grunn. Få noe til å holde, liksom. Få til en tro som duger, for eksempel. Har du derimot sett evangeliet klart, da strider du for å holde fast på det synet. Jeg er så redd for å komme bort fra det. Det står om gudsfrykten, altså. Å frykte Gud. Hvorfor? For hos han er tilgivelse, står det. Det er en sanne gudsfrykt. Det er ikke redsel for Gud. Det er jo trelldommens ånd, det. I barnekårets ånd er noe ganske annet som gjelder å få ut. Den sanne gudsfrykt er frykten for å komme bort ifra ham. For å såre ham. Det kostet ham hans dyre blod å frelse meg en dag. Og nå har jeg synda imot han igjen. Det er den sanne gudsfrykt. Jeg vil jo ikke gjøre det, men så gjør jeg det.
For det bor noe her inne som jeg ikke alltid kan styre over. Du skal ikke være redd for Gud. Du som har tatt din tilflukt til Jesus, for å merke. Han ser på deg med velbehag, står det. Det skal du være klar over. Han er ikke din fiende. Men han er den som har kjøpt deg fri. Det er mange som tenker sånn, vet du, at ja, Jesus, han er på en måte snill og god og taler vår sak om en fader. Altså Gud, han er mer farlig og skummel, ikke sant? Ja. Hvem var det som sendte Jesus til jord for å frelse deg? Hvem var det som sendte Jesus hit ned for å betale gjelda for deg? Det var jo Faderen, det var Gud. Det er samklang mellom dem, vet du, når det gjelder din sak. Jeg blir snart fortvilet og nedfor ved å se sant på seg selv, ikke sant? I hvert fall så gjør jeg det. Jeg ser meg i dette lyset her. I stedet for å takke Gud for at du i din svakhet igjen er blitt minnet på at alt er vel der oppe. Når jeg ser på meg selv, altså, så ser jeg noe som jeg helst ikke ville se. Når jeg ser i dette lyset. Men når jeg ser i skriften, så ser jeg at alt er fortsatt vel der oppe. Alt er fortsatt vel hos Gud. Jesus Kristus sitter fortsatt ved Guds høyre hånd, etter å ha fullført renselsen for dine synder. Alt er vel, når du ser det der. Hvor er det jeg har min tro? Har jeg den her inne? Nei, jeg har den i skriften. Jeg tror det som står der. Det kan være mye tvil i et menneske, selv om det er en troende, så kan det komme inn tvil, og du sliter med å tro og så videre, men det er aldri noen tvil i ordet, er det det? Sier ikke det det samme hver gang? At Jesus gikk inn i helligdommen med sitt eget blod og la det på himmelens alter til en soning for våre synder. Står det fremdeles det? Vi vandrer i tro som Paulus vitner, ikke i beskuelse. Det Herren har åpenbart, det står fast da, som himmel og jord forgår, sier Jesus. Så ikke det han har sagt, deg. Sannheten må altså komme til deg utenfra og legges inn i ditt hjerte. Du er ikke i stand til å gripe det engang. Du kan bare sitte der nå, så kan du sukke til Gud om at han må legge dette inn i ditt hjerte så du ser det. Det er jo det han så gjerne vil. Det er den gjerning ånden gjør ved ordet det. Han gjør ordet levende for oss. Så vi tror det. Det ord som forkynnes i evangeliet, det sier bare én ting om din synd. Og de synder du måtte ha strid med, hva sier skriften om dem? De ble lagt på Jesus, står det. I ham er du allerede lekt. Det skrev allerede profeten Jesaja om, Jesaja 53. Ved hans sår har vi fått legedom. Du har hørt det før. Ved hans sår. Det er altså i disse sår som han bærer på sitt legeme, det er der vi har vår legedom, det er der vi har vår frelse. Derfor er det helt rett som det ble sagt i innledningen her, min kristendom er Jesus. Ikke meg. Vi venter gjerne å finne legedommen her inne i oss selv, ikke sant? Det er også mange av de som nevnes som forkynner det, vet du. Men se på ham, sier ordet, ved hans sår har du fått legedom. Det er altså noe utenfor deg. Det er noe som åpenbares i himmelen. Jeg husker hvordan dette ordet gikk opp for meg, akkurat det. Dette med Jesus sår, altså på sitt evige legeme, gikk opp for meg en dag. Du har kanskje hatt slike opplevelser, jo, da ordet blir særlig levende for deg. Evangeliet går opp for ditt hjerte, som vi sier. Og det var dette, en som skrev i en bok om det, et lite hefte, så skriver han om det, og så skriver han sånn,
de sår som han fikk på sitt legeme for dine synder, de kommer aldri i evighet til å gå bort igjen. De bærer han på et evig legeme, altså til et vitnesbyrd om at dine synder er sonet. Velsignet budskap, ikke sant? Og så leiter vi oss selv. Og du, hvor mye vi arbeider fånyttes på det som allerede er ferdig. Det er jo fullbrakt, sier Jesus. Særlig i perioder da vi har falt igjennom og kjenner oss kalde og tomme og verdslige og syndige og trege og alt det der, ikke sant? Da, ja da skal vi legge grunn som holder til oss kraftig sammen og liksom få skikk på det hele da, ikke sant? Endelig. Og så måtte Gud bare hjelpe oss med det, altså. Be mer, ikke sant? Lese mer i Guds ord. Gjøre mer og gi mer i kollekten og støtte Guds arbeid mer. Og så går vi til Jesus slik som disiplene sa i teksten vår. Og forteller ham hva han må gjøre. Tenk at de gjorde det. Men da det led mot kveld, kom disiplene til ham og sa, stedet er øde, og det er alt sent på dagen. Send derfor folket fra deg, så de kan gå bort, dra bort i landsbyen og kjøpe seg mat. Ser du hva de foreslo? De foreslo at folket måtte gå bort fra Jesus, at han måtte sende dem bort. Og du, hvor viktig de var, disse her. Og så svarer Jesus, de behøver ikke gå bort. Dere skal gi dem mat. Da våkna de nok opp igjen, skjønner du. Og deres mennesketanker dreier seg om bare 5 brød og 2 fisker. Det var det de så. De ser ikke Jesus, ikke sant? Hva han er i stand til å gjøre. Det er akkurat det vi har vært inne på nå. Du ser din synd og din skrøpelighet og dine nederlag og alt det der, og så tenker du at nei, nei, det går ikke. Det blir for lite, det blir for dårlig. Så ser du ikke Jesus. Du kjøpte deg fri fra det alt sammen. Døperen Johannes' vitnesbyrd var, se der, Guds lam. Se der, han er Guds sønn. Det var det han vitnet om. Det var det budskapet han hadde fått ifra himmelen om Jesus. Guds vitnesbyrd direkte fra himmelen lød, dette er min sønn, den elskede. Hør ham, sier han. Ja, hele skriften er til bare av den grunn, altså peke på ham. Hele skriften har det oppdraget. Men disiplene, hva så de? De så på 5 brød og 2 fisker. Det var det de var opptatt med, altså. Slik også med oss dessverre, hvordan skal han klare å få oss frelst hjem til himmelen, mon tro, slik som vi nå en gang er? Ja, hva er det som er så galt? Jo, det er min synd. Den er reell. Den er virkelig. Det er ikke noe malt. Det er ikke noe liksom. Det er virkelig. Jeg er virkelig en synder. Det er virkelighet. Sannhet, det. Bedre er det ikke. Denne synd som blir åpenbar altså i det sanne lyset. Men hør, hva var det Jesus kom for å ta på seg ifølge skriften? Jo, nettopp det du har så mye av, synd, det var det han kom for å ta. Svikt og brist og nederlag, ikke sant? Vi har ikke noe annet. Alt vi måtte ha for Gud, det hører Jesus til. Og de som har hørt meg mye, de blir kanskje lei av å høre det, men jeg har sagt det så mange ganger. Bare ta det her i kveld og ta Jesus bort. Ærlig talt nå, folk. Ta Jesus bort i kveld. Hva er det som sitter igjen da? Hvis du ikke da ser at alt det du har for Gud, det har du i ham. For blir han borte i kveld, her i kveld, så sitter bare syndere her igjen. Hjelpeløst fortapte sjeler. På vei til den evige fortapelse. Du har det alt i ham. Gud har gitt deg det i ham. Og det går så tungt opp for meg.
ikke. Men det å være fattig i ånden. Men hvem de? Det de som ikke fattige på ånd, men de fattige i sin ånd. De har nettopp av den grunn fått alt, de har nettopp av den grunn alt sitt i Jesus. Nettopp fordi de så fattige i ånden, kjenner seg så hjelpeløse, og dermed så de så rike på den hellige ånden. Den hellige ånd er virksom i det som er skrøpelig, sier Paulus, det som er svagt. Og fordi de kjenner seg så hjelpeløse, så er altså Jesus Kristus virksom i dem på en særlig måte, og gjør sin gjerning. Du kan aldri bli så fattig at Gud ikke kan bruke det, for han kan plukke ut og bruke det som ingenting er, står det. Kan det bli mindre enn det? Men du kan bli så rik i deg selv at Gud ikke kan bruke deg. For det er ikke deg det drar seg om, men det er at Jesus må få komme fram. Denne retten på ånd og liv, jeg bruker det sterke ordet, denne retten på ånd og liv, den vant Jesus der ved sitt liv og sin død for vel 2000 år siden. Han vant der retten til himmel og salighet, forstår du? Det går an å si at jeg har rett til å bli frelst. Ja, det går an å si det, for det er nettopp det som er saken. Du har fått rett i himmel og salighet, men den har du altså ikke i deg selv, du har den i Jesus. Det er løsepengen som ble sendt hit for å kjøpe deg retten til himmel og salighet. Du skal derfor ikke leite etter svar i ditt eget, altså hvorvidt det lykkes for deg. Men i Jesus Kristus, det lyktes nemlig for ham. Jeg husker første gang jeg hørte det der, var jo forholdsvis ny på veien og streva med det å være kristen. Og så var det en som ble veldig anklaget for hvordan han var, liksom, så sier han at du kan ikke være noen kristen sånn som du er. Nei, sa han, det stemmer det. Jeg kjenner en som er det. Av Jesus. Jeg husker jeg tok anstøt av det den gangen, jeg syntes det ble for billig, det ble for lettvint. Går ikke an å si sånt, det må vel bero på også. Jeg har jo sett etter hvert, han hadde jo alldeles rett, ikke sant? Det er en som har holdt mål for Gud, og han gjorde det for oss alle. Det står enda til han gjorde det for hele denne verden. Han bar all verdens synd. Alle kan bli frelst. Hitler, Stalin, alle disse her vil se på sånne fryktelige mennesker. Og det var de jo. Men noen som fortjener helvete, kan vi si, så må det jo være de. Også de kunne blitt frelst. Han bar all verdens synd. Ja, Herre, vi takker deg for ordet ditt. Det er så forunderlig når det begynner å gå opp for våre hjerter, Jesus, hva du har stelt i stand for oss. Det er ubegripelig for vår forstand. Derfor vil vi også holde oss til ditt ord, Jesus. Det er bare det som holder. Vi makter ikke å tro det som vi gjerne ville. Vi makter ikke å leve etter det. Men du kjenner oss, Jesus. Du kommer i huet at vi er støv. Og så gir du oss det ved ditt ord og ved din ånd. Vi ber om at det må skje også her i kvelden. Vi trenger det så inderlig, alle.